Emilie? Ja, du? Vet du hva som irriterer meg noe jævlig? Nei. Når du går i butikken, spesielt en av de trange lavprisbutikkene, ja. Og så er det mye folk, og så blir det lang kø, og køen bare drar seg gjennom butikken, og så er det plutselig et lyst hode av en ansatt som åpner en kasse til. Mm. Og hva skjer da? Det går vel halvparten av den ene køen over. Eller? Det blir kaos. Det blir fullstendig kaos, men det må da være mulig å gjøre noe med det. Hæ? Prøv på det. For å kartlegge og løse problemet, viser jeg fysiker og forskningsformidler Bjørn Samset et opptak av en representativ situasjon fra virkeligheten. Ja, hva er det som skjer for noe her? Her ble det egentlig bare rot. Noen som gikk og noen som ikke gikk. Ja. Vi prøver å tegne det. Ja, la oss gjøre det. Så vidt jeg så, så gikk liksom person 4 ned der, og person 5 ned der. Det er litt urettferdig for han tassen her, da. Det er litt urettferdig. Så det mest rettferdige er at den person nummer 2, som har ventet lengst, skal løpe over dit. Ikke sant. Og begynner der. Det mest rettferdige er et omvendt glidelåsprinsipp, der annenhver kunde går over i den nye køen. Teorien i dette er ganske enkel. Nå gjenstår det bare å finne en metode for å sette dette ut i praksis. Jeg har gått. Undercover. Da kan jeg åpne en ny kasse her, men det må bli annenvei. Det må bli deg, og så deg med brillene. Og er dere sammen? Og så må det bli deg med den hodet, og så skal vi se om du blir riktig. Da står du igjen på den siden. Skal vi se. Dette blir bare sur. Å dirigere hver kunde på denne måten blir fort tungvint og tidkrevende i hverdagen. Derfor tester jeg ut forskjellige kriterier som statistisk sett deler den norske befolkningen i to, for å se hva som gir den beste fordelingen av køen. Da kan jeg åpne en kasse her for folk som har oddetall i kurven sin. Oddetall i antall varer i kurven. Skal vi se. Skal vi bare telle opp her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dessverre, det er bare de som har odde. Det er for å få en mest rettferdig mulig kø. Bare gjøre det enklest mulig. Kan jeg åpne en kasse her for de som har bursdag på partall? Da må jeg se legitimasjon. Kan jeg se legitimasjon? Jeg må se om du er født på partall. Men da kan du ikke være her. Dette er bare på partall. Nei, men det er bare partall. Beklager. De som er født i partall kan komme i den kassen her. For å få en best mulig køstruktur. Forbedre køkulturen, rett og slett. Ja, men kan ikke du bare sette i gang? Det er bare partall. Skal vi se. De som er like høy som denne, kan gå over i denne kassen. Vil dere sjekke? Ja, hvis du kan ta deg kapsen. Akkurat. Nei, jo, akkurat. Kan du selge deg der? Det går. Det går. Dessverre er akkurat for lav. Dessverre. Ta deg hjelpsen. Ja da, den er fin. Da kan de av dere komme på den siden her, de som var 1,74 og høyere. Men du var ikke en... Det er de som er 1,74 og høyere enn 1,74. Men du var akkurat. Kjempefint. Akkurat denne er jeg litt usikker på. Vi har funnet to ting som til sammen utgjør halvparten av befolkningen. Men vi prøver. Da kan jeg åpne en kasse her for de som er skeptisk til innvandring eller har dårlig sædkvalitet. Meg? Kan jeg åpne en kasse her for de som tror på Snåsamannen? En kasse her for de som tror på han, på Snåsamannen. Tror du på han? Nei, da må du gå der. Tror du på Snåsamannen? Veldig bra. Så bra. Du tror på Snåsamannen? Snåsamannen, ja. Nei. Nei, da må du stelle deg den køen der. Det funka. Spor tilbake. Helt riktig. Hvis man åpner en kasse kun for de som tror på Snåsamannen, vil køen, som vi ser, dele seg etter omvendte glidelåsprinsippet, og vi får en rettferdig fordeling mellom køene. Da har vi lært at selv når vi skal fordele køen riktig mellom to kasser, kan det være lurt å ty til Snåsamannen.